Hei, i trommetime 1 så lærte du deg å slå 1, 2, 1, 2 på hi-haten blant annet. Og det du slår på hi-haten der, det fjerdedeler. Det kalles for fjerdedeler. Det fordi at det fire slag i den takten vi slo, og du har fire slag på hi-haten. 1, 2, 3, 4. Da var det godt en takt. Nå skal vi lære oss å slå åttendeler på hi-haten. Og åttendeler, det dobbelt så mange slag som fjerdedeler. Og da blir det sånn. 1, 2, 3, 4. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den første måten jeg telt på, 1, 2, 3, 4, det var taktlaget. Andre måten jeg telt på til 8, det var åttendelene. Nå skal vi se hvordan du kan få til det her i praksis. I time 2 så lærte du å slå 1, 2, 1, 2, og det er sånn. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nå skal vi slå akkurat det samme, men vi kan spille med dobbelt så mange slag på hi-haten. Og da blir det sånn. Nå skal jeg vise deg hvordan du kan få øve inn det her så du får til å gjøre det. Vi teller slagene på hi-haten. Og da er det sånn. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. På 1 skal stortromma være med. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og på 3 skal skarptromma være med. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hvis jeg gjør det en gang sakte, så blir det sånn. 1, 2, 3, 4. En gang til. 1, 2, 3, 4. Og så setter vi det sammen til flere ganger. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hi-hat på alle fire slagene. Stortrom på slag nummer 1, og skarptrom på slag nummer 3. Så er det lurt å øve det inn sakte, og så heller øke tempoet når du har fått det til.